Du hører en podcast fra NRK P2. Hun vil samle inn 7 millioner kroner på 90 dager til ME-forskning på Haukeland sykehus. For studien som har vakt oppsikt og gitt ME-syke nytt håp står I fare for å stoppe opp. Det mangler penger til å fortsette forskningen. Der kronisk utmattelse behandles med kreftmedisin av forskere ved Haukeland sykehus. Lege og selv ME-syke Maria Hjerpe ville ikke sitte stille og vente. Og hun har derfor startet en kronerulling, en dugnad på internett, også kalt crowdfunding. Og nå har pengene begynt å strømme inn. Denne innsamlingen går veldig bra. Det viser seg at det mange som engasjert I å få forskning på plass. Og det kanskje overraskende for mange, for forskning kanskje litt noe man har litt distanse til, men når det blir nært, og det dreier seg om noe som berører ens eget liv, eller ens venns liv, eller ens kollegas liv, så vil man bli engasjert. Ja, hvor mye det du har klart å samle inn? Du skal ha 7 millioner kroner på bok, du. Hvor langt har du kommet? Jeg lanserte for en uke siden, og telte opp nå for noen timer siden, da var det 411 000 kroner. Og da har du cirka 80 dager igjen? Da har jeg cirka 80 dager, ja, omtrent. Litt mer enn det. Men hvor mange personer det da som har gitt penger til Me and You, eller ME and You, som du har kalt denne aksjonen? Det rundt 600 personer var det som hadde gitt til da. Ja, hvem disse da? Du, det vanskelig å si, men de donasjonene kommer I alle fall fra hele verden. Det ikke bare Norge disse pengene kommer fra, det hele verden. Jeg fikk en mail her fra en som donerte fra Kanada og sa det at stå på, øyner fra Kanada følger dere og vi støtter dere. Men hvor mye gir en enkelt giver sånn I gjennomsnitt? Det har vært alt fra 20 kroner til 100 000. Men legger giverne noen føringer for hvordan du kan bruke disse pengene? Det har jeg sagt. Jeg har definert et prosjekt. Jeg har sagt at jeg skal samle inn 7 millioner kroner og definert hvordan de skal brukes. Og det det gjort en skriftlig avtale med Haukeland sykehus om også. Så det veldig klart hvordan, hvilken rammer de gis I. Maria, hva det disse pengene skal gå til konkret? De pengene her skal gå til å fullføre en studie som begynt på Haukeland sykehus, hvor det ble forsket på rituximab, en medisin man bruker I kreftmedisin eller til autoimmune lidelser, hvor det viste at 2/3 av pasientene hadde god eller moderat effekt. Nå skal man forsker på 140 nye pasienter, og det helt nødvendig for at man skal kunne si noe klart om denne medisinen kan brukes til flertallet eller mindretallet av ME-pasientene. Og du har egen erfaring, for du har selv ME, og du får denne kreftmedisinen som det kalt. Hva slags virkning eller funksjon har den for deg? Nei, det helt fantastisk. Jeg har ligget, målte vel at jeg lå 21,5 timer I snitt hver dag. Og nå jeg jo oppe og løper og gjør dette. Jeg har jo brukt de 3 siste månedene nå til å jobbe mye, nesten alene, for å få opp dette verktøyet som Me and You Så jeg føler meg jo helt frisk. Du føler deg helt frisk, og nå du I Bergen for å få en ny dose av denne medisinen. Hvis du ikke fikk den, hva tror du ville skje da? Denne dosen jeg får I morgen, det den siste dosen jeg får. Det betyr at jeg nå går inn I et kappløp med tiden, fordi de aller fleste har hittil fått tilbakefall. Og det naturlig. Denne medisinen brukes som jevne infusjoner til alle de andre pasientgruppene som får den. Enten hver 3. måned eller hver 6. måned som leddgiktpasienter får. Så jeg kan risikere at jeg helt syk igjen om 5 måneder. Og det årsaken også til at jeg har sagt 90 dager. 3 måneder så jeg ganske sikker på at jeg frisk.
Ja, og det gjelder nå altså 140 ME-pasienter som man ønsker å forske videre på, men man har ikke penger til å fortsette prosjektet, og det er dette du ønsker nå å redde. Jeg ønsker å redde det prosjektet på Haukeland sykehus ved å finansiere det som står igjen og som de trenger for å starte en studie på 140 ME-pasienter. Men du har altså samlet inn penger til medisinsk forskning. Hvor kom denne ideen fra? Altså, vi snakker om et begrep crowdfunding, det er det ikke så mange som kjenner i Norge, men hva er det det går ut på? Crowdfunding, i det ligger det at det er mange som går sammen om å få til noe de har lyst at de skal få til. Og på mange måter er det en sånn moderne form for dugnad som vi har en stor tradisjon for i Norge. Det jeg har gjort, og jeg tror ingen andre i faktisk har gjort det før, det er å crowdfunde et spesifikt forskningsprosjekt. Det betyr at alle de rundt i verden som ønsker at dette forskningsprosjektet skal komme opp, de betaler alt fra 20 kroner til 100 000 kroner for å få det til. Jeg sier ikke i min kommunikasjon bidra, jeg sier bli med. Men forskning har jo gjennom årene fått mange private gaver, økonomiske midler fra enkeltpersoner eller fra bedrifter. Hva er forskjellen da på det og det du gjør? Jeg har ett spesifikt prosjekt. Det er én ting jeg samler inn penger til, og det er denne forskningen her. Andre organisasjoner har kanskje en pott med penger som de deler ut til forskjellige steder, men her er det ett spesifikt prosjekt, og alle som bidrar inn i det vet akkurat hva det er for noe. Men synes du det er riktig at du som, ja, du er lege, men du er også pasient, og en privatperson skal måtte samle inn penger da, til forskning og behandling på denne lidelsen? Jeg kan si både ja og nei. På den ene siden så synes jeg at på en studie som har fått godkjenningsstempler fra Forskningsrådet, og hvor det har vært sterke politiske signaler også om at den skal gjennomføres, i tillegg til at det er gjort lite forskning på området, burde vært finansiert gjennom det offentlige. Men så er det sånn at den ikke er det. Og da går jeg forbi de vanlige kanalene og bare gjør det. Jeg har ikke tid til å vente mer til neste runde. Men kan du se for deg områder hvor det ikke ville vært like greit å gjøre en slik privat innsamling? Ja, jeg kan se for meg situasjoner der man kan stille spørsmålstegn ved at flere privatpersoner går sammen om å finansiere studier. Det kan være situasjoner hvor det er studier som ikke er sterke nok i designet til at den kan gi virkelig svar. For det er jo viktig. Det må være en forskningsmessig grunnlag for å gjøre den studien man ønsker å gjøre. Men du, nå er det cirka 80 dager igjen av din aksjon. Har du virkelig tro på at det står 7 millioner på konto om 80 dager? Ja, ellers hadde jeg ikke gjort det. Ja, det fortalte Maria Hjerpe, som akkurat nå er i Bergen og får den foreløpig siste injeksjonen av rituximab. Bent Høie, leder av helsekomiteen på Stortinget, stortingsrepresentant for Høyre. Jeg skjønner det sånn at du heier på Maria og denne type innsamlinger. Hva er det som er bra med dette, synes du? Nei, jeg synes det er bra at vi i Norge også har denne type innsamlinger, fordi at det er med på å forbedre helsetilbudet, drive helsevesenet fram. Alle systemer har en innebygd konservatisme til nye tanker, og det vi ser er at ofte når private engasjerer seg, så er det for å drive fram nybrottsarbeid, og så kommer resten etter. Og det ser vi både når det gjelder en del nytt medisinsk-teknisk utstyr, og vi ser nå dette eksempelet som er fantastisk på å finansiere ny forskning, som er forskning som er anerkjent, godkjent og innenfor de rammene som forskning skal foregå. Men hvis jeg ser på det litt prinsipielt, Bent Høie, er det riktig at private skal betale for forskning eller behandling eller utstyr som det offentlige kanskje ikke vil finansiere eller ikke har råd til å finansiere? Ja, jeg synes det er riktig at vi lar også private ha denne muligheten. For eksempel så er det jo sånt i Norge at vi ikke har en eneste av det som kalles for PET-scan, som er en veldig avansert form for diagnostisering eller kartleggingsverktøy som ikke er finansiert helt eller delvis av private. Hadde en ventet på at det offentlige skulle utrede og finne ut at en
og anerkjente at den faktisk hadde behov for dette, så hadde vi blitt enda lengre hengende etter enn det som en er nå, når en har faktisk åpnet opp for at private gjør det. Men det er viktig at den som tar imot gaven har en bevisst holdning til det, og at den ikke lar seg presse til å gjøre ting som en ikke ønsker. Ja, hva kan i tilfelle skje da, hvis man legger føringer eller legger et press? Nei, det er jo for eksempel hvis den type gaver enten fører til at den driver med forskning som ikke er på en måte anerkjent eller etisk, eller at den bruker den type innsamlinger for å styre strukturer i helsevesenet som en mener er feil for pasientene. Men du, vil du si det så klart at Norge og det norske helsevesenet og forskningen trenger at privatpersoner har dugnader eller gir penger for å få til viktig forskning? Ja, vi gjør det, og det er ikke først og fremst for, på grunn av nødvendigvis liksom armod og pengemangel i Norge, for det har vi jo i utgangspunkt ikke, men det er fordi at en ser at de private innslagene fører til mer mangfold og er også ofte i forkant av en utvikling. Jeg har selv historie fra mitt eget hjemfylke med en permanent innsamlingsgruppe som heter Sykehus i våre hender, som ble startet av min partikollega Jan Jonsen, som nettopp hadde det som utgangspunkt. Han leste en avisartikkel om MR, som var da kommet til utlandet, kunne ikke forstå hvorfor han ikke hadde dette i Norge, startet en innsamling, møtte mye motstand av helsesystemet den gangen, som mente at dette var noe han bare hadde behov for på Rikshospitalet. Men det var noe som han ikke aksepterte. Stod for dette, samlet penger, fikk det etablert. I dag finnes den type teknologi nesten på hvert et gatehjørne i Norge. Bent Høie, du blir med oss noen minutter til. Vi har en gjest til her i studio, Arvid Hallén, administrerende direktør i Forskningsrådet. Dere forvalter jo mange av de offentlige forskningsmidlene som skal fordeles ut, og i dag her i Eko da, når vi snakker om når folk flest ønsker å påvirke, bidra til hva det forskes på ved å samle inn penger til for eksempel forskning på ME som vi hørte Maria Hjerpe fortelle om. Hva synes du om fenomenet, altså dette crowdfunding, at folk går sammen på nett og så samler de inn penger til ett prosjekt? Jeg er veldig enig med Bent Høie i hans perspektiv. Vi trenger å være åpne for et privat engasjement, og det gjelder på veldig mange områder, men det kan også gjelde på forskning. Det er noe relativt nytt på forskning. Vi har hatt gave fra større givere, men et folkelig engasjement, det har vi jo ikke sett så mye av, men jeg hilser det velkommen og kan tenke meg at det vil komme mer av det. Det er jo ikke uventet at det skjer på helseområdet, fordi det også kan skape et veldig stort engasjement. Men vi har nettopp ofte diskutert hvordan kan en få en bredere forståelse for et engasjement for forskning mer generelt, og dette er også en inngang i det. Men hvorfor synes Forskningsrådet egentlig at det er greit at private påvirker hva det skal forskes på? For jeg trodde jo det var dere og politikerne som skulle legge føringene og prioriteringene for hva det skulle forskes på i Norge. Men nå sier du at du gjerne vil at jeg også skal være med å påvirke det. Hvorfor er det viktig? Jo, det synes jeg er veldig viktig. Altså, når vi har sagt at det samfunnets utfordringer i stor grad må sette agendaen, sette dagsorden for forskning, så bruker vi jo de demokratiske systemene, det er politikerne som er i siste instans som setter prioriteringen, men det å også supplere det med et bredt folkelig engasjement på ulike områder, det synes jeg det er nettopp utvidet perspektivet, sånn at hvis dette, som Bent Høie var inne på, hvis dette leder til at man noen oppfattet, eller man greide å skape et press for å gjøre noe som ikke var riktig, og som man ellers ikke ville ha gjort, eller ønsket å, så å si, påvirke og styre opp strukturer eller offentlige midler på en uhensiktsmessig måte, ja, da kortsluttet man demokratiet, men jeg oppfatter ikke at det er i nærheten av det her. Så du ønsker det velkommen. Du vil at flere av oss rett og slett tenker på fellesskapet og bidrar til forskningen. Bent Høie i Høyre, det virker som dere er ganske enige om dette, men hvilke type problemer konkret i helsevesenet tror du vi fremover kan løse med for eksempel mer crowdfunding, at folk samler inn midler?
Altså, hvis en ser på dette, så er jo for eksempel Kreftforeningen er jo en stor innsamlingsaksjon som har jo bidratt til forskning i Norge på kreft, som har hatt stor betydning internasjonalt også, spesielt innenfor diagnostisering. Og vi ser nå for eksempel i fjor, så ble jo denne Movember-bevegelsen, som jo innebærer at jeg og andre måtte gå med Bart i hele november og samle inn penger, som også er crowdfunding, har jo bidratt med milliardbeløp til forskning på prostatakreft. Og dette bringer kunnskap og medisinen fremover. Så mener jeg at dette er så viktig at vi faktisk også burde ha stimulert til det offentlige. Derfor er jo også Høyre veldig imot når regjeringen avskaffet den såkalte gaveforsterkningsordningen. For den innebar jo at når for eksempel Kreftforeningen samler penger til kreftforskning, så ga de en krona, og så stilte staten opp med tilsvarende. Det mener vi må gjeninnføres. Og så mener jeg faktisk at disse crowdfunding er mer demokratisk enn når en enkeltperson gir veldig mye penger. Ja, hvorfor det? Jo, for at når du har crowdfunding, så får du faktisk mer åpenhet. Da må du være helt transparent. Du må fortelle de som gir penger hva du skal bruke penger til. Du må fortelle om vilkårene. Du får et helt annet kritisk lys på deg. Mens hvis en person gir veldig mye penger, som jeg også er for, men da er det nok en større fare for liksom at en kan styre og ha litt sånn underliggende krav som kanskje det er vanskeligere for offentligheten å kontrollere. Altså derfor, når en tar imot store beløp fra enkeltpersoner, så er det enda viktigere at en er bevisst på relasjonene enn med denne modellen som jeg har hørt om her. Ja, for de fleste som midlene som kommer inn fra private er jo, ja, for å si det sånn, folk som har mye penger i lommeboka som kan gi store summer. Og hva tenker du om at disse som klarer å skaffe så mye midler til veie kan sikre for eksempel at sitt lokale sykehus har det beste utstyret? Er det demokratisk? Ja, jeg synes at det i utgangspunktet er positivt, men så må, som jeg sa, de som tar imot dette være veldig bevisst. Men ta for eksempel i Orkdal, der Sanitetsforeningens kvinner har gitt penger til en sånn Da Vinci-robot, som gjør at i hele det området så har han et lokalt tilbud, og spesialister kommer fra St. Olav og bruker denne sånn at det foregår på et faglig godt nivå, og så samtidig bidrar det positivt til et tilbud i en region som ellers kanskje hadde stått i fare for å ikke ha hatt et sykehus. Hva med omstritt og kostbar behandling? Vi har jo den siste tiden hørt om denne livsforlengende medisinen for folk med en viss type kreft. Hvis det offentlige ikke ønsker å gi folk en veldig omstritt og kanskje også kostbar behandling, er det da ok at jeg og du og mange andre samler inn penger likevel, slik at man kan få den behandlingen? Er det greit? Ja, det ser vi jo stadig skjer, ikke nødvendigvis knyttet til kostbar behandling, men det er veldig mange lokalsamfunn, bygder og menigheter i Norge som samler inn penger konkret til en i deres bygg som har rusproblemer, som ikke får et offentlig behandlingstilbud, som en samler penger til for å gi et privat behandlingstilbud. Så dette er jo også på mange måter, jeg mener jo ikke at det burde vært sånn, men dette ser vi er denne oppslutningen og viljen til å gi, det er også en sikkerhetsventil i samfunnet vårt, en verdi som jeg mener det er viktig å ta vare på. Vi må aldri bli så kyniske at vi tenker at fordi vi har betalt skatt, så skal vi ikke gi en krona til noe godt formål, for det skal staten og politikerne ta seg av. Da blir vi et kaldt og kynisk samfunn. Bent Høie i Høyre, du skal få lov å løpe videre. Du har et møte på Stortinget, du sitter i studio der, så du løper videre. Vi her i Ekko, vi fortsetter litt tid. Arvid Hallén i Forskningsrådet. Bent Høie nevnte her gaveforsterkningsordningen. Det er ikke noe som de fleste av oss kan så veldig mye om. Kan du fortelle hvordan den ordningen er tenkt å fungere? Det har også skjedd en endring her den siste uka, faktisk. Ja, det har vært i 2006 innført en såkalt gaveforsterkningsordning, og det innebar at private gaver i første omgang over 5 millioner kroner, de ble forsterket, som det ble kalt, med offentlige midler på 25% oppå det. Så ga man for eksempel 10 millioner, så la staten eller det offentlige på 2,5 millioner, sånn at mottageren fikk da 12,5 millioner. Og dette var det mye bråk om, fordi man
fryktet at ordningen ikke slo riktig ut? Nei, det var egentlig ikke mye bråk om den. Det var oppslutning om den, vi betalte vel ut gaveforsterkning rundt 40-50 millioner i året, men den ble avviklet for et par år siden, fordi man oppfattet den ikke var betydningsfull nok. Men det siste som har skjedd er jo at regjeringen på sist fredag i den nye forskningsmeldingen foreslår å gjeninnføre en gaveforsterkningsordning, og så skal det utredes konkret hvilke regler den skal da ha, og det kan bli litt endring i reglene, men hovedbildet er at private gaver som gis på visse premisser til grunnforskning, til anerkjente mottakere, altså universiteter, høyskoler, forskningsråd, vitenskapsakademi, så skal det offentlige forsterke. Og dermed så kan det også være en oppmuntring til at for eksempel Universitetet i Bergen eller Universitetet i Oslo eller en høyskole også arbeider for å skaffe seg gave og dermed også få ekstra fra det offentlige. Det er ikke så vanlig egentlig i Norge hvis man ser på totalen å gi penger til forskning. Hvorfor har vi vært så knegende på det her i landet? Nei, det er nok historiske forhold, for Norge er jo veldig ulikt, for eksempel USA, der har jo man hele tiden tenkt at en innsamling til det vi oppfatter som offentlige velferdsforpliktelse, det har vært langt mer utbredt, men også privat finansiering av forskning. Går vi til Sverige og Danmark, så er de et større private stiftelser som har gitt penger til forskning. Vi har hatt mindre av det, og når denne gaveforsterkningsordningen ble innført, så var det nettopp for å oppmuntre og skape oppmerksomhet om den muligheten at man kunne få større gaver til forskning, på samme måte som man får gaver til idrettsanlegg eller til andre ting. Og det har jo da faktisk fungert. Som Bent Høie sa, så er jo Kreftforeningens aktivitet gjennom mange år det er jo en mellomting her, fordi det bygger jo faktisk på en innsamling bredt hos folk flest. Ja, Bent Høie sa at han mener at staten trenger et push fra private. Er du enig i det, at private må inn og pushe rett og slett forskningen? Det betyr jo at dere kanskje ikke gjør god nok jobb, eller hvordan oppfatter du det? Altså, jeg ville mer formulere det slik at det er et supplement. Jeg tror i det store bildet så vil ikke dette endre veldig mye, men i prinsippet så er jeg enig, fordi at vi trenger et engasjement også for forskning, og det å slippe til. Men er det fordi dere mangler penger, eller fordi dere vil høre på hva folk flest mener? Vi har faktisk lekt med tanken de siste årene om å lage noe som vi har kalt Folkets forskningsprogram, hvor vi kunne sette av midler og invitere folk flest til å delta i en prosess hvor de var med å bestemme hvilke prosjekter eller hvilke temaer, hvilke temaer som det skulle forskes på. Hva tror du vi hadde foreslått da i et slikt forskningsprogram? Jeg ville gjette at det var noe innenfor medisin eller innenfor miljø. Ja. Klima. Det tror jeg det står veldig høyt på agendaen. Men når vi har lekt med den tanken, vi har ikke gjort noe med det enda, så er det jo nettopp ut fra akkurat det samme formål, nemlig å skape et engasjement for forskning, og så vise at vi er interessert i et bredt engasjement. Vi er interessert i hva folk mener om fokus på forskning og hvilke oppgaver eller hvilke forskningsoppgaver vi nå bør løse, hvilke kunnskap vi bør skaffe oss. Det vil ikke gjøre noen veldig stor forskjell, men det vil supplere, og vi trenger et bredt engasjement. Til slutt, Arvid Hallén, nå er jo alle på nett, og crowdfunding, det er jo nettbasert. Man oppretter altså innsamlingen på internett. Tror du det er en fordel for forskningen som trenger både penger og engasjement, at man kan bidra på denne måten? Ja, vi ser jo også nå på sosiale medier som en kanal for oss, nettopp fordi det gir helt andre muligheter for å få folk i tale og få rask respons. Så dette er interessant og morsomt. Tusen takk for at du var med i Ekko i dag. Arvid Hallén, som er administrerende direktør i Forskningsrådet, og vi hadde også med oss Bent Høie, som er leder i Stortingets helsekomité.
Du har hørt en podcast fra NRK P2.